I'm going in. I'm in. El Nompa. Jeg er så jævlig under i kjellet. Får man ikke bare gå bort hit? Ja. Den er på utsiden. Åh. Ja, den er borte. As inspection. Done. Completed. As inspected. As status inspected. Jeg lyst til å gå her, bro. Jeg er gjerne med på det. Jeg kan jo like it. Hvis poisonen går, så er det ikke så bad. Suck my dick. Jeg må heal. Jeg lever han! To skud, jeg dome han herifra. Oh my god, de er de folkene. Skal vi se. Jeg ser tre stik, du, de er jo på den små, vi må gå peak der. De er jo ute i vannet, for faen, fighter hverandre. Actually? Ja. Noen er inne her. For helvete, noen døde der borte. Jeg ser jo faen ingenting, jeg. En nade van hadde vært nice. Så han går. Han er borte, ikke sant? Helvete, det var fattig plass. Takka. Bytter vann, så sier han. En spreng her bakke. Andre finner klost der. Tagga igjen. Noen er low. Nice. Jo, noen er ting for her. Hvilken blast er det? Ja, det er mulig. Jeg bare fikk et bad shot. Nedi her, dude. Inni graset, da. Hitte. What the fuck? Jeg hittet han. Han er low. Og så har Rezzo også rett på. Hun står rett på foran meg, der. Levering drit. Åh, helvete! For et stupid fucking game. What's good? Er det en ass det da? What are you saying? I don't know, I'm a friend. Are you friendly? I'm the sheriff. No, I'm sorry, we're holding up this bank. Oh god. Well, we surrender unconditionally. Oh, I know, they surrender, they just surrender. It's fine. They better surrender. Hey, we're coming Berlin, in now. Berlin, I'm coming in. Don't shoot my ass, okay? I'm gonna get pissed if you do. Right, you better put your guns down. Hands up, Berlin, I'm holding coming in a, I'm holding a medkit. Yeah, hold your hands up! Guys, don't shoot each other now, okay? We're all it's best not friends that. Here now. Yeah, they're freaking cosplay looking ass. Where's your other friend? Or it's like one or two friends. No, it's just me. Seriously? Who's the other guy we shot down? I have no clue. Maybe the clerk picked the banker. Hey! Seriously? Big man up there! Okay. Come down here! Yeah. Just take me down to the station. There's nothing else to see. Don't go upstairs. Okay, so let's go to the station. Merlin, are you just walking around with me? No. Merlin. Are you Eddie the other? Yeah. You know how much electricity costs these days? In or out. I love to. Okay, Merlin, don't walk around now. You know I've got plot armor, right? Plot armor? Yeah, okay. Do you know what plot armor is? Yep. Yeah, then you know I'm the good guy, and you're the... Oh my fucking god! Kaleo! General. Team. Merlin, you stay right there! Jeg tok den, det var det du som gjorde det. Ja, det gjorde det, det var sånn at han tilfellig norsk gjorde det. Han drattet meg. Jeg har to hit på han, men han drattet meg. Du trenger ikke han. Åja. Det er jo
sånn gjenny dude. Og rett her du. Kill. Åh, oh, broken hit. Kan vi gå inn nede nå? De har vært close da, Erik. Ja, de skal drive og scan da. Vurderer først, jeg tenker. Ikke det som burn den andre. Hit da. Rett under meg. Matten. Og jern. Ha, du bagget alle, du. Ja, det er sånn. Nå pass på den, du kommer inn. Åh, helvete! Det er vinduet. Hva oh, skjer? Ja, han er her. Nice. Åh, oh, lenge da. Ja. What? Åh, oh, det er inge! Inge! Shotgun! Oh my god, what the fuck? Sorry. Martin, what? Excuse me? Fuck them. Oh my god, easy clap. Fucken er det! Det var han som kom seg rundt der. Jeg skjønner ikke. Han har... Oppa, oppa, oppa! Du så han! Du så han! Ned trappa nu. Hva kan det være, da? Jeg tror jeg må, faen meg skrive ned Future Warehouse, når man lager merchandise ut av det. Ja, det hadde vært godt. For all the gamers at the... Det er folk her. Domann! No, fuck!